tenkte at jeg skulle ta deg med på en typisk arbeidsdag, sånn som det ser ut. Jeg føler at utad så ser det ut som at jeg bare... Nei, jeg vet ikke om det ser sånn ut, men man surrer mye rundt og gjør sine ting, og det man viser frem er gjerne gøye ting. Men, og alt det jeg gjør er for så vidt gøy, men jeg gjør mye greier som folk ikke vet at jeg gjør, noe jeg forstår veldig godt. Ja, anywho, welcome to a normal, typical workday in my life. Og en av de største godene, men også utfordringene med det jeg gjør, er fleksibiliteten. Noe jeg elsker med det, er at jeg kan trene på dagtid. Helt ærlig, kanskje spesielt nå som jeg er gravid i uke 24. Hvis jeg ikke kunne trene på dagtid, så hadde det vært en challenge å få trent. Så alle jeg hører om som trener etter legging før jobb, jeg hyller det. Jeg hadde nok fått det til, altså, men det krever kanskje litt mer. Så, vi startet dagen med liksom den klassiske, slappa nå, Siri. Startet dagen med den klassiske morgenrutinen, står opp alt mellom 6 og 7. Deretter er det å mekke pannekaker eller vafler til Mini. Jeg drikker kaffe og spiser frokost. Så tar jeg med han til barnehagen, og så har jeg hentet et par pakker på posten og leverte et par bøker på biblioteket. Nå er klokka 9:30, og vi skal få oss en økt. Skulle gjerne vært i gang klokka 9, men that's the story of my life. Jeg må gjerne fikse litt greier og sånn før jeg kommer i gang med treninga. Så da blir det 9:45 som blir oppstart for dagens økt. Og i dag så er det sterkere marsjprogrammet økt 1 som står for tur. Let's go! Nå så jeg kjapt igjennom det jeg akkurat spilte inn, og så jeg at dette er en sånn dag. Kommer til å se tilbake på videoen, tenkte, kunne du ikke freshe deg opp litt? Men husk at jeg er jo på vei til trening. Det er ikke noe vits å freshe deg opp før trening. Men egentlig kanskje det er det når man jobber med det jeg gjør. Men ja, det er sjeldent høyt oppe på prioriteringslista mi. Trening. Da har jeg fått meg en god treningsøkt. Akkurat nå er jeg faktisk alene på senteret her. Det er kofte. Så jeg skal utnytte det til å spille inn litt content. Så jeg har jo trent nå i arbeidstida. Det gjør jeg ofte. Tidvis kan jeg ha litt dårlig samvittighet for det. Bare fordi man føler alltid at det er andre ting man skulle ha gjort. Men jeg prøver å være flink til å minne meg på at det å practice what I preach, gjøre programmet mitt, og ikke minst være inne i appen, se hvordan det fungerer, hvordan er opplevelsen. Det er rett og slett ekstremt viktig for at jeg skal kunne være en god trener. Så ja, det har jeg egentlig sluttet av dårlig samvittighet for. Men det er veldig sånn, jeg er på jobbøkter. Så telefonen er på, jeg svarer på en mail i pausene, jeg filmer alt jeg gjør gjerne. I dag lager jeg jo denne YouTube-videoen her. Og det er ikke alltid det frister. Sånn som jeg så ut i dag, så var jeg sånn, åh,
kan jeg ikke bare gjøre min greie, skru av huet liksom. Men da prøver jeg å være flink på å liksom pushe meg selv til å minne meg selv på at du på jobb. Dette arbeidsoppgaven du skal gjøre. Og det går jo helt fint, men det bare, ja, bare for å gi deg et lite innblikk da, i hvordan man tenker rundt det. Og noen sånne regler for seg selv må man jo ha. Hvis ikke så går det jo helt over stokk hos deg. Så der prøver jeg å være litt streng. Og nå skal jeg faktisk spille inn I felt inspired etter økta, så jeg skal snakke litt om dette med tidsbruk og trening og prioriteringer. Fordi man føler liksom aldri at det passer. Det i hvert fall sjeldent. Så da handler det om å vite litt med deg selv hvor sterkt og hvor viktig det for deg å få trent. Da. Og da må man gjerne gå noen runder, og det det jeg håper å inspirere til. Så, typisk dag. Har fått trent litt, også spilt inn innhold. Det får ta litt tid, og så gikk jeg på ellipsemaskinen nå etterpå. Ok, da i oppvarmingen. Før økta så jeg på ny serien til Vegard Harm og Ida Fladen. Jeg likte den veldig godt. Det veldig fascinerende dette her med få barn-greiene. Det touches a lot of people in different ways. Så gjorde det, trente styrkeøkta mi, filme, styre årene. Og så gikk jeg, for det ble faktisk en halvtime, fordi jeg gikk og følte opp kunder på telefonen, ble ferdig med det. Og det en av de viktigste tingene som jeg prøver å få unna så tidlig som mulig på dagen, å svare på alle henvendelser i både trent og sterkere. Og da det både direktemeldinger, men også i chatten. Sørg for å liksom gi alle en tommel opp, de som har postet at de har trent. Svare på eventuelle spørsmål, se gjennom teknikkvideoer. Ja, alle mulige sånne ting. Bare sørg for at alle har fått svar på det de lurer på. Hvis det henger over meg og utsetter dette kvelden, det liker jeg ikke så godt. Så nå skal jeg spille inn content. Ok, da var vi ferdig her. Nå jeg samlet sånn hjem til kantina, aka mitt eget kjøleskap. Hello car, who needs a car wash? Det får bli senere, jeg på jobb. Mine elskede! Har så dilla på kombucha om dagen. Jeg bestilte jo faktisk surf kombucha fra et annet sted, som var ganske mye billigere. Nei, ikke surf kombucha, kombucha. Og kombucha, det en kulsyredrikk som egentlig fermentert te, som inneholder gode bakterier for magen. Viktig grunn til at jeg drikker det at det bare lett plutselig frister liksom ikke så mye nå, jeg vet ikke helt hvorfor. Og det digg med kombucha fordi det sunt, og det smaker bare så sykt godt og fresht. Så jeg tenkte at okay, jeg kan prøve noe som litt billigere, for jeg pleier å kjøpe kombucha, surf kombucha selv. Men det var bare ikke det samme. Og Maren, som eier av Surf Kombucha, som jeg har fått tilsendt noen flasker av nå. Dette er reklame fordi hun sendte det til meg som en gave. Hun sa at hvis det ikke må oppbevares kaldt, så det gjerne, var det pasteurisert eller ikke pasteurisert? Ja, da det dårligere kvalitet på en eller annen måte da. Så det kan du ta med deg. Ja, så nå har jeg fått nytt påfyll av Surf Kombucha. Veldig glad for det. Ja, og nå skal jeg dykke inn i kjøleskapet mitt og se om jeg kan mekke noe lunsj. Og jeg har jo alltid mer eller mindre ting klart. Tenker at det blir et Aivar. Det burde du ha i kjøleskapet ditt. Skal jeg ha litt fetaost, fordi det har jeg så sjuk dilla på om dagen. Skulle tro at denne babyen i magen var gresk, se. Og så skal jeg knerte en matboks med 100 gram kylling-ish og litt quinoa. Og den kyllingen bare en sånn her. Jeg har ofte veldig mange av de liggende, fordi de så sykt enkle å bare ta opp i hva som helst. Her har jeg også da ferdig ris som jeg lagde i dag tidlig, og et par egg. Altså jeg har alltid litt greier i kjøleskapet. Let's get cooking! Good looking! Jeg har alltid også gjerne sånn ferdig grønnsaker i form av enten grønnkål, spinat og gjerne begge deler. Den råkostblandingen her liker jeg. Også tomat og paprika. Altså, hvis ikke dette ser nydelig ut, da vet ikke jeg. Så nå skal jeg spise dette. Kjenner at jeg veldig sulten etter økta mi. Og så må kamera, telefonen min lade litt. Så vi gjør det, og så ses vi om noen strakser når jeg mett og tilfreds. Altså, kan vi bare snakke om den senden jeg har her nå? Eller det kommer ikke så godt fram da, fordi telefonen min spiller jo den nydelige musikken fra telefonen til høytaleren, og når jeg filmer så kan jeg ikke det, men ja. Siden sist, jeg spiste lunsj, avsluttet forresten med et par speltlumper med cottage cheese og blåbærkjørtetøy. Rett skal være rett. Det frister alltid liksom avslutte med noe søtt, etter at man har spist lunsj, sånn det. Og nå sitter jeg og jobber. Og hva gjør jeg egentlig da? Da jeg back office.
sjukt random og nasty med de der. Ja, så var det, drit i de. Ja, som jeg mistenkte, så kom jeg meg jo aldri i dusjen. Sånn er det bare. Jeg sitter og jobber. Nå nærmer det seg... Ok, hva gjør jeg når jeg sitter og jobber? Nå nærmer det seg ny fase i sterkere. Så mye av jobben min da går ut på å sitte og programmere. Være i forkant. Det gjør jeg nå. Da er det ikke sånn at jeg liksom har alt opp i huet. Jeg henter masse inspirasjon andre steder. Det tror jeg alle trenere gjør. Det er hvor mye av magien ved å være en trener som har utdannelse er at man klarer å skille det som er bra fra det som er mindre bra, i mangel på bedre ord. Så nå er det jo Stacey Sims, min siste hang-up, som har inspirert meg litt til en av øktene. Sterkere er jo basic styrketrening, men jeg pimper litt opp i ulike faser, og nå går vi inn i sterkere athletic, der målet fortsatt er å bli sterkere, mer atletisk. Men nå har vi, frem mot sommeren nå, så har vi mest fokus på å bevare styrken, og så få inn litt tempo og snert i kroppen, og ha økter der vi bruker mye energi. Rett og slett reveal the gains, er det vi skal nå. Vi skal ha litt fokus på fettforbrenning, men samtidig underbygge og styrke muskulaturen, slik at vi kommer oss hele tiden nærmere den atletiske fysikken. Så jeg kan jo vise deg, det er litt vanskelig uten å drive og avsløre masse. Tror ikke jeg gjør det nå. Så Sterkere er jo en app, og her sitter jeg, for jeg har gjort klart programmeringen for neste uke, men si her da. Så legger jeg da inn hva alle skal gjøre, og når jeg sitter og programmerer, så holder jeg på inni her, og da handler det om å liksom programmere hva slags øvelser de skal gjøre. Alle øvelser har jo ulike alternativer, legge inn de, sette på plass reps og antall sett, og selvfølgelig også legge til viktig informasjon man trenger for å utføre de ulike øvelsene så bra som mulig. Også består både trent og sterkere også av ulike ressurser som jeg bruker en del tid på. Det nyeste er blant annet at det er næringskurset for treningsjenter, som nå er gjennomført og blir liggende til bruk for alle som er medlemmer i både trent og sterkere. Så her har vi lagd en del innhold, jeg og min ernæringscoach Johan, som nå er good to go. Han har skrevet de fleste artiklene, og så deler jeg da mine refleksjoner rundt den ulike, eller tematikken da. Ja. Så nå er det shoot på fredag, når jeg sendte av gårde det Tonje trenger for å kunne være best mulig forberedt. Det var en stor, men nydelig oppgave å ha gjort. Og det jeg skal gjøre nå er å sitte på telefonen min og bla gjennom innhold som jeg kan sende til Maria, som hjelper meg med redigering. Det er hun som var praktikant hos meg, vet du. Hun har fortsatt jobbet for meg, men hun bor i Frankrike. Så hun er den som redigerer veldig mye av innholdet mitt, som jeg produserer på sosiale medier. Spesielt da kanskje det jeg og Tonje gjør sammen. Hun legger på tekst og bare gjør det mye kulere enn det jeg har mulighet til. Og hjelper meg med publiseringer på TikTok. Så jeg sender en del innhold til henne. Og så driver jeg også vlogger. Og vloggen sendes til Tuva, som redigerer alle vloggene mine. Så det er alltid en eller annen fil som er på vei et eller annet sted fra enten telefonen eller Mac'en min, som regel. Så nå skal jeg gjøre ferdig det. Bruke cirka... 20 minutter. Det er en oppgave jeg aldri blir ferdig med. Jeg sitter og liksom alltid og blar i kamerarullen og ser, ok, hvordan kan jeg bruke det og det og innholdet til det og det. Men one step at a time. Ta gjerne også en siste sjekk innom både sterkere og trent før jeg stikker og henter i barnehagen. Så er det henting i barnehagen. Jeg skal nok hente Simon også kanskje, fordi han gikk til jobb i dag. Og så er det noe middagsmekking på G. Da er jo egentlig arbeidsdagen over, men jeg tipper at jeg tar deg med på hele dagen, ja, fordi det som er med den jobben er at arbeidsdagen er egentlig aldri helt over. Noen ganger er den det, men andre ganger er den ikke det. Cool story, bro! Og så ser det ut som at vi ikke kommer til å se så veldig ordentlig ut i den videoen her, eller? Den er grei! Ja, vi hentet begge to, mann og barn. Middagskjøret over, og det er ettermiddag, og jeg har ryddet opp ettermiddagen. Det er som regel jeg som lager middag, fordi jeg liker å gjøre det, og så har jeg ryddet opp ettermiddagen, og så kanskje gjerne sjekker innom kundene mine en siste gang ofte. Jeg vet ikke egentlig om dette var en typisk dag på jobb, fordi
alle dager er så utypiske, men det jeg gjør mest av er programmering, sitter på dataen, er inne i apper, svarer på mailer, planlegger mye fram I tid, og også jobber med sosiale medier og prøver å komme ut med liksom bra, nyttig content der, som hjelper folk til å være selvstendig I sitt eget helseliv, enten det det ene eller det andre. Så nå det bare kvelden og kosen. Nå blir kanskje noe helsemål etter hvert. Vi får se. Først skal jeg dusje. Nå kommer dusjen. Grattis til meg. Good morning. Trøtt I trynet, ja. Herregud. Jeg var så stolt at jeg hadde på meg vanlige klær. Så Vester var sånn, hvorfor har du på deg det? Og det fordi jeg skal I påskefrokost I barnehagen. Så Simen og trener nå. Kom hjem, og så skal vi dra bort sammen. Og det vet, da pynter. Nei, nå holdt jeg på å si det. Det verste jeg vet, og det her, no offense, jeg vet ikke hvorfor jeg har det sånn, men folk kaller seg amor, når de sier sånn, nå har amor pynta seg, og det så fort gjort å si alt på siden nå, men jeg bare dævrer av meg selv de gangene jeg hører det, for jeg føler meg 100 år. Men uansett, så derfor jeg tatt meg vanlig klær. Det synes jeg stas da, og det synes tydeligvis sønnen min også. Så vi fortsetter litt til, jeg følte ikke jeg fikk vist liksom, en ordentlig arbeidsdag I går, fordi det var liksom, trening, filming, det tar halv dagen, hente noen pakker på posten, komme hjem, sitte og admine foran PC-en I 3-4 timer, og så hente I barnehagen. Men det jo sånn dagene går, virkelig. Men når man lager innhold og deler det, så det ikke det som så kult å se. Liksom. Så ja, nå det da nok en tradisjonell morgen, ikke nok bare med kaffe, ikke noe frokost. Altså I natt måtte jeg stå opp og spise mat, fordi jeg var så sulten. Jeg fikk ikke sove, liksom. Magen jo, nå jeg I uke 24, det jeg spiller med her. Skal vi se. Magen kommer seg den, altså. Jeg var hos legen på kontroll her om dagen, og da spurte jeg sånn, eller det føles ut som magen unaturlig stor. Men det var ikke det, da. Og det ikke noe sånn at jeg sier at folk har store mager eller noe, men jeg bare, det har... It feels big, okay? Tror jeg snakket når jeg var på Granke også. Men gjerne ikke da. It's all in my mind. Men formen fin. Jeg har ikke så vondt I bekkene som jeg var redd jeg skulle ha. Alt oppe og nikker. Veldig takknemlig for det. Så nå skal vi da bort til barnehagen, og så skal jeg rett inn I en podcastinnspilling med Silje. Og I dag det jeg som nørdørende, så da kjenner man alltid litt sånn ekstra på det. Og så skal jeg spille inn morgendagens liveøkt. Og kanskje få inn noen styrkeøvelser. Og så skal jeg til Oslo I kveld på et event, faktisk. Ja, så dagen kommer til å gå igjen. Og det også noe jeg bruker mye tid på, spille podcaster for tiden. Nå har jeg jo trening etter fødsel. Jeg gjør Talking Nutrition sammen med Johan, som min ernæringscoach. Jeg gjester hans podcast I forbindelse med at han har skrevet en del artikler for meg I Sterkere og Trent. Og så har jeg treningsbånden da, så jeg podder mye. Og alt skjer bra. Bort på benken her. Og selvfølgelig mye innspillinger. Ja, men nå må jeg komme så godt. Jeg drikker opp denne her, kanskje til og med en til. Og så, Easter breakfast. All right, home again. Jeg tror jeg tenkte at jeg skulle filme litt, men jeg gjorde ikke det. Det liksom ikke det man får seg til å gjøre på påskefrokost I barnehagen. Men det var dritt koselig. Jeg har lyst til at alle foreldrene skal bli vennene mine. Så kom jeg på at jeg ikke har tid til å ha venner. Neida. Nå, kaffe, forbered nørdhjørne, og så rett inn I poddings med Silje. Litt lunsj, og litt YouTube I pausen. Ok, spilt inn treningspodden, sitter og jobba, spist lunsj, spilt inn litt mer til sosiale medier, to nørdehjørner-ish. Og nå skal jeg ned og spille inn en treningsøkt til Trent. Hallo, hallo, og velkommen til Miniband-økt. Det fristet null før start, det må jeg bare være herlig på, men da jeg så takknemlig for at jeg har den jobben jeg har, for da har jeg ikke noe valg. Så når jeg spilte minibandøkt, som til I morgen, vanligvis går jeg live, men I dag, nei I morgen, fordi jeg skal ha en shoot, så måtte jeg gjøre det I opptak. Så sånn det ofte, det mye sånn logistikk,
Og noen ganger så kan det stresse meg hele tiden mot å tenke litt fremover. Men ja, vi har jo alle ting vi jobber med som stresser oss litt noen ganger. Så nå skal jeg gjøre en sånn finisher mini liten økt fra sterkere som jeg ikke fikk gjort I går. Og så det på tide å wrap this stuff up. Men når det gjelder trent, så skal jeg faktisk ha et tilbud der du kan få teste en gratis måned. Jeg legger til linken til det I infoboksen under her. Hvis du kjenner at du har lyst til å komme I gang med hjemmetreninga, bare liksom skippe dørstokkmila totalt, gjøre det enkelt og tilgjengelig, og bli virkelig heltrent, gjennomtrent hjemme, så dette appen for deg. En gratis måned, ikke noe binding, under her. Og sjekk ut I infoboksen. Nå, bonus. Så den bonusen her, ikke sant? Måten vi har lagt opp I sterkere den måneden her, at vi har to hovedøkter, gjerne en tredje hvis du har tid og mulighet, med tre tilhørende bonuser. Og de bonusene litt mer sånn isolasjonsøvelser som tar du ut det siste I de muskelgruppene du har jobbet med I en aktuell treningsuke. Men det det totale volumet I løpet av en uke som har noe å si, som jeg liksom gjør den finisheren her I går etter økta, eller I dag, det har ikke så mye å si. Faktisk kan det være hensiktsmessig å gjøre den nettopp I dag, fordi da har jeg mer trøkk. Så det tre øvelser med to sett på hver, går ganske radig, og her det fokus på rumpe, rygg, skuldre og triceps. Og bare for å holde det ulogisk, så starter jeg med siste øvelse. Åh, den blitt tung, kjenner jeg. Oi, oi, oi. Den fikk jeg ikke opp. Da gjør vi det riktig. Merket at den hestehalen var ikke optimal. Øvelse nummer to. Elevert sidehev. Den kjenner du sabla godt I siden av ratatan, retten og sletten. Det som viktig å prøve å vinkle hofta litt ned mot gulvet. Vinkle foten inn. La den reise så langt ned som mulig. Det det som fint med å gjøre det på benk. Du får en større, lengre bevegelse enn om du hadde gjort det på gulv. For da hadde du stoppet her, ikke sant? Her får du større strekk. Større strekk. Mer sannsynlighet for muscle growth. All right. Og så samme på den andre siden. Jeg merker, sånn som nå, har jeg lagt opp sånn at det en hovedøkt, og så har jeg skilt ut de øvelsene her. Noen liker det veldig godt, for da kan vi dele det opp, sånn som jeg gjør nå. Mens andre blir mer stresset av det, for de opplever at de ikke får gjort det som ikke I hovedøkta. Og det kanskje noe av det jeg synes mest utfordrende med å drive med gruppecoaching på den måten jeg gjør, at jeg ekstremt, hva skal jeg si, lydhør. Slags følsom overfor tilbakemeldinger. Jeg har blitt litt mer robust med året, da. Men jeg vil gjerne at alle skal være fornøyd hele tiden. Men det vil jo alltid være forskjeller. Noen dritfornøyd med noe andre ikke digger så mye. Men det en læringsprosess også, da. Men siden vi inne på at det med en typisk jobbhverdag og hører meg rundt, så det mye sånn emotional stress ved å tenke på at du har en gjeng som du under alt og som betaler for at du skal levere noe. Du vil gjerne holde dem fornøyd. Og så kan jeg liksom ikke spare med kollegaen min. Ok, jeg kan spare litt med de I København, da, men de fortsatt ikke liksom inne I det sånn som meg. Og det på en måte et stress som ikke har noe å gjøre med arbeidsmengden å gjøre. Det mer bare sånn, ja, følelsesmessig. Men jeg kjenner etter at jeg begynte å jobbe på adrenalin, eller jo, hva rollen min der? Jeg egentlig bare med der, så jeg har ikke noe jobb eller rolle som så da, men jeg jo en del av gjengen der. Og det å forholde meg til andre og deres forventninger, som ikke engang uttalt, det noe som stresser meg som person. Så hvis jeg hadde hatt en vanlig 8-4 jobb, så måtte nok jeg jobbe en del med det, og liksom ikke stresse I forhold til andres forventninger. For jeg veldig opptatt av Ja, jeg tror jeg en sånn kronisk flink pike som jeg beskytter meg selv fra ved å være min egen sjef. Og det nok også et ledd I den suksessen jeg føler at jeg har. Jeg føler at jeg gjør det bra og lever et godt liv, jobbliv. Men også noe jeg må være litt på vakt over. Og noe av det som skaper mest stress I min hverdag. Ok, siste øvelse. Flies. For rygg. Den ville jeg kanskje vanligvis gjort I en kabel eller et apparat som går sånn her. Som vi har på adrenalin. Men her I hjemmegymmen så velger jeg å kjøre en enarmsvariant. Nå skal jeg gjøre de tre øvelsene en gang til, og så skal jeg sikkert filme de I høydeformat også, sånn at jeg kan bruke de på Instagram, jeg tenker meg om. Ja. Så det sjelden jeg gjør treningsøkter sånn I hverdagen, uten at jeg flekker inn og baker inn litt
innhold. Ja. Nå skal jeg avslutte den vloggen her. Takk for at du så på videoen. Husk gratis tilbud på Trent. Det får du i infoboksen under her. Ny oppstart i Sterkere. Sterkere Athletic. Det starter rett etter påske. Du kan velge om du vil starte 1. eller 8. april. Så hvis du kjenner at jeg keen på å være på gymmen, og nå skal jeg søren meg sette inn støtet. Jeg skal for en gang skyld gjøre jobben før sommeren kommer. Så er Sterkere Athletic programmet du bør sjekke ut. Jeg linker til det også under her. All right. Takk for at du så på.